Jeg heter Katrine og er blodgiver. Litt over et år siden jeg ga blod første gang. En veldig sånn enkel måte å gjøre noe viktig på. Nå skal du kjøre rett til sykehuset. Og gutten din trenger blodoverføring. Og han er helt avhengig av blodoverføringer for å leve, rett og slett. Vi skjønte at det var noe gærent, for han sov så utrolig mye. Var veldig sånn grå i huden, spiste dårlig, og vi holdt jo på å miste den da. Det er jo en gutt med mye humor, omsorgsfull. Får perspektiv på livet som kanskje ikke andre barn får da, når man har en kronisk alvorlig sykdom. Han var jo ikke gamle gutten når han spurte første gang om skal jeg dø, pappa, av sykdommen min. Da sier jeg jo selvfølgelig nei, det skal du ikke, men det er jo samtidig så er det jo også alvorlig, så han vet jo det at det er alvorlig. Det skjedde jo en gang Johannes skulle få blodoverføring, og da sa sykepleieren, nå var dere heldige, for dette var den siste posen. Og det ble et sånt vendepunkt for oss da, fordi at vi kan ikke komme dit, og at den siste posen er borte, altså at det ikke er flere poser igjen. Johannes må ha blod. Det er jo det som redder sønnen vår hver eneste måned. Trøst oss med at akkurat sånn som det er nå, så fungerer medisinen han får, blodoverføring fungerer, og Johannes har det veldig, veldig bra. Og kan være kjempeaktiv. Så det er veldig stabilt og fint nå. Samtidig som vi vet jo at det kan skje andre ting i fremtiden. Hvis du skulle si noe til blodgiverne, gir blod, har gitt blod, hva gjør det da? Ja, si det. Det var rart. Det var rart at du spør om det, for det var jo veldig... Det er nesten som man skulle møte noen som har donert et hjerte til sønnen din, eller et eller annet. Det er jo bare... De skjønner jo ikke hvor viktig den jobben de gjør her. Takk. Da kan vi si tusen takk for at du redder livet til sønnen vår hver eneste måte. Der ser man jo viktigheten av å gi blod. At det å donere blod kan ha samme effekt som det å donere noe mye større. For et privilegium å få lov til å bidra til det med noe så enkelt. Bare et enkelt stikk i armen, og det er det. Og så da har du reddet et liv. Eller kanskje flere liv.